Ja, men det virker som... Ja, hva syns dere? Hva? Så det er sånn video, du må smake. Ja. Oh, ja, nei, dette her var jo fantastisk. Godt lagsamarbeid. Det er veldig bra skudd de hadde der. Jeg syns det. Dust. Ja, det syns jeg var veldig dustete sagt også. For han vet jo at det ikke er han har skutt, men han har tatt et dyr i hvor han var.